Hurra for deg som fyller ditt år, og deg vil vi gratulere. Iskrem! Til frokost! Til frokost! Nei, det må jo bli en god dag. Ja, det må jo bli en god dag. Du får nok ha opp noen pakker her nå. Ja. Er du happy? Ja! Ok, men skal vi kanskje... Skal vi se den nye installasjonen min? Ja, men ja. Vi må snu meg bare. Ser du da. Ok, nå skjer det. Oi! Oi! På NPR-kontroll. Latskapen lenge leve. Ja, det er akkurat det. Skal vi se seg det på da? Vi skal jo tross alt bli hardløp nå. Ja. Du skal være med å film. Ja. Så ses vi på Ila klokka 8:30. Ja. Ok, ha det. Ha det. Akkurat 45 minutter. Først fra Gilla opp til strandlinja via huset mitt, og to runder rundt heisen min. Og så en runde rundt bakgrunnen min, så var vi pustet fint, bada, tatt noen bilder, film. Så nå er det akkurat sånn nå. Så nå har du fått en fin bursdag da, her. Ja, holdt på sparksykkel på morgenen nå. Deilig. Så nå er det bare å komme seg hjem, slappe av litt, spille litt golf, og så er det middag igjen til deg, og den kan jo filme, tenker jeg. Ja. Det er jo fint å få filme en bursdagsmiddag. Så jeg tror vi bare kaller økta av økt, og så ses vi hjem til dere etterpå. Ja. Da er vi jo flyttet oss. Vi skulle jo egentlig si fra når vi kom hjem til Ola hjem, men så har det jo skjedd noe, for Ola har jo bursdag i dag. Og det er det jo noen gode kompiser på bydue som har fått med seg, så Ola og jeg er så heldige at vi skal få oss hver sin ny bydue som nå har kommet. Det er en 3.0 pluss som har kommet her nå. Så hvis det er sånn, jeg gleder meg sinnssykt til å prøve den. Så det er litt liten forskjell. Det er litt mer, litt mindre slark og en ganske mye oppgradert versjon. Så den tror jeg blir knallbra, så nå står det to stykker klart til oss. Og det er jo en fin bursdagsgave for deg, Ola. Ja, deilig. Det er deilig. Det er veldig fin bursdagsgave. Så problemet er at det er så... Vi har fått oss t-skjort også. Vi har fått oss t-skjort også. Så nå skal vi rocke bydue. Det som er greia her er at det er så mange som vil ha det. At det blir så utsolgt med en gang. Så det er ganske sykt, men jeg tror det blir bra. Så jeg gleder meg nå til å få satt i gang med våres lille monster, så det blir kult. Så nå er det så mye, det er så mye folk, er ikke det som gjør meg. Folk skal ha bydue. Men det er bra, det er veldig bra. Ja. Så jeg tror vi bare skal ta litt som b-roll, og så skal vi snakke litt med Lackman, og så skal vi inn og hengt. Det blir kjøring, så det blir, vi må filme litt kjøringa litt senere, men jeg tror akkurat nå så må vi bare få hente av bydue den sånn først da. Ja. Yeah. Så det blir bra. Så nå tar vi ting derfra. Yeah. Bursdagsmaten? Pizza i 30 varmegrader. Det er jo bra. Det er pizza for alle pengene her nå. Skal vi se hvordan det går med bursdagsbarnet da? Hei. Skal du med bursdagsbarnet? Slutt med andre kameraer. Ja, jeg tok det her i dag. Men det er ikke iPhone nå, da. Men er det slow-motion på nå, kanskje? Vent, ja. Trenger ikke å tenke på det. Har du ikke på noe slow-motion, jeg? HDMI står det her. Vet ikke helt hva det betyr, men... Skal stå det. Herlig. Så... Var pizzaen en suksess, da? Jeg skulle komme og spise snart, du, da. Ja, maten er ikke helt ferdig til meg, nå. Ja. Så... Det var hyggelig at du kunne komme, du, da. Jeg ble litt forsinket. Du vet ikke hvorfor det var din feil. Det var ikke min feil. Jo. Nei. Det var du som skulle ha meg med. Ja, men det var du som skulle være med. Ja. Vi
Er du forsynt? Takk, det var supert. Skal du tilbake i elva nå? En faren din er helt superkokk når det er sånn. Ja. Du har fått laks, du. Du må jo si, du må få skryt litt av hva du har fått i natt. Nei, det er ikke mye skryt. Ok, for det som skjedde da. Jeg våkna i morges klokka 6, da har jeg fått dette bildet. Tilbake igjen. Og så, da er jo spørsmålet, våkner vi i morgen tidlig med et nytt sånt bilde? Det skal du vente i morgen tidlig. Vente i morgen tidlig. Så det bildet, det kommer her. Og så sånn. Ja. Ja, men vi har troa. Hvis du ikke får noen fisk, så må vi ha et bilde med deg som står sånn. Ja, du må ta et bilde når du kommer hjem uten fisk, hvis du ikke har fisk. Folkens! Første mann i måneden! Nei, jeg kødda bare. Nå har vi flyttet oss fra bursdag til Ola. Så nå skal vi på hytta. Åh, det er så mange skyer på himmelen nå. Hele. Null skyer på himmelen. I dag er en god dag, så vi ser hva dagen bringer, men at det blir mye å være mye ut, sol seg, bad, diverse, det er sikkert det visst, så her er det bare å henge med, folkens, for det her, det blir så fint. Koser du deg nå? Ja. Synes du det er deilig å være på tur? På hytta. Synes du? Ja. Er du glad for at du ble med? Ja. Så nå koser vi oss på våran solnedgang her. Lille Nord! Men er det baden din på? Ja! Ja! Du har badet, jo. Du har ikke badet. Nei, jeg skal ikke bade. Det var så kaldt. Jeg nyter solnedgangen, da. Så kan du bade. Det skjer jo. Så varmt ut, og det er så kaldt. Det er ikke så varmt, da. Jeg skal se hvor mange grader det er. Det er faktisk 15 grader. 15 grader i vannet? Ja. Oi, så varmt. Ja, men det var jo herlig, vet du. Skikkelig deilig. Mm. Så, oi, hei. Nå, hallo. Nei, så jeg tror vi skal kalle det en kveld, da. God natt. Så ses vi i morgen. Det er en fin avslutning på dagen. Ja, det var en nedgang. Kald avslutning på dagen. Ja. Nå er det din tur. Nei. Er du kald i den dagen, folkens? Det er varmt, det er jo 26 grader, ikke? Så... Det var heldig å fikk med meg følgesykkel. Så... Det hjelper veldig, da. Så... Da er det litt lettere å filme en case sequence til vloggen nå. Så... Nå tror jeg vi skal inn. Vi skal spise litt på nytt, så får vi se hva resten av den gjengen, så går vi i gang. Hallo. Er du åpnet? Jeg er veldig glad. Jeg sa at vi skulle ikke gå inn og spise etter vi var på skitur i dag. Men vi kom ikke, vi bare spiste, og så er det bare noe å sola oss. Hva kjørte bil? Nå er jeg på hjem. Helt inn på hit. Ja. Så skal vi hjem. Så jeg tror egentlig at vi bare skal avslutte vloggen her. Vi skal avslutte uka. Og du må få se et stjerne for alle som er ute og leter et stjerne. Alle som er ute og som bor i Trondheim må se om de ser stjerne. Så... Hun savner katt. Hun savner katt. Så vi skal hjem til hun nå og se om hun er hjem. Hun er tvide.
Vi får se. Så jeg tror egentlig bare vi sier takk for nå, så ses vi neste uke. Så adios amigos. Og det er da sikkert mange tror at vi bare får på hytta mens hun er bort, men det har ikke vært casen. Vi har hatt min kjære søster, har bodd hjem til oss, og passet på hvis de gjerne har kommet hjem og letet etter henne. Men har ikke funnet henne. Så vi får se. Vi snakkes.